Slave skvatt. Ture skvatt. Hello, boys and girls. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No. Look at the top of his head. Hvernig hún sér veruleikan for að blanda saman í óveruleikan? There's a natural mystic flowing through the air. If you listen carefully now, you will hear. This could be the first trumpet, might as well be the last. Many more will have to suffer, many more will have to die. Don't ask me why. Pappa tror ikke bare på etter bussen. Jeg skal si deg, vi har som 60 klassestuptalere, hele skjønnemannen, og så er det klart, det er akkurat det her du vet. Þetta Teitur. Teitur spelar ikkje vi og i das happdrottenum, til han ikkje ein kraftidiot. Her sitter han og sturast fyrir folkenum som hava innskriva seg til detta uslenska tvattle. Det kjem en biler. Okay. Anticlimactic much? Fuck.